Så var det enda. Får han det til? Klarer vi å se noe av han vi så det jævlig? Kommer han? Ja, han tar nakketappen der. Ser du? Unnskyld, Karoline. Klarer vi å zoome på det her? Det gjør vi faktisk. Gjør sånn, stakkars. Ja, han tar nakketappen. Sjans. Herregud. Ja, det er en kamp det der. Den var sterk en del. Jeg må spare litt strøm, tror jeg. Best vi skal være utføre ulike, sier. Stakkars, hun er ondt i meg. Det er liksom naturen. Ja. Nå ser vi dem, Jonas. Der kommer to til. Hva da? Reina. Så Reina som står og ser på. Kom. Å, nå klarer han ikke mer. Legg han så bare ned. Hvorfor hjelper de ikke han?